Kommer skuddet. Bak er ute og redder den. Nytt innlegg mot bakerste. Bak mister den. Skal vi se her da. Kommer seg fint inn. Og så har strømmekeeperen til. Ned til Ur. Blir presset godt av strømmen. Det lykkes det med også. Her er det Verni som kommer til skudd. Myhre da på returen. Her er det Røm og Skille. Nei, Bergum er det. Ut på Verni. Hatt flere skuddforsøk. Her kommer det et som settes i mål av venstrekanten til strømmen. Plasserer jo den på herlig vis ned i hjørnet. Da vinner inne på Stjørdalsblikk sin halvdel. Her er det Tobias Myhre. Men avslutningen like over tverleggeren. Opp mot Myhre så er det Røm og Skille som prøver seg fra langt hold. Men Ur, han er med på notene. Paulsen vender av Strand. Kommer seg forbi også. Innover til Skille. Han faller i bakken. Kula. Så spiller han igjennom til Verni. Han får frispark. Så er det nede på bakken. Men Myhre. Han skyter godt over tverleggeren. Over i feltet. Spiller videre til Verni. Han går for skudd. Men Ur. Han er siden. Svinger inn i feltet. Den blir småskummel den. Og så kan sette sin femte for sesongen i andre divisjon. Og det gjør han også i høyre hjørne. Buhake, han går feil vei. Og da er vi like langt på Strømmen stadion etter 57 minutter. To lag som ønsker å gå for tre poeng i dagens oppgjør. En fin stikker til Myhre. Men avslutningen, den sklir av fot. Ja, Paulsen går for det selv. Men frisparket, det går over mål. Fint av Naustdal. Kombinerer seg og får ballen nede ved dørlinja. Og så da, Tobias Myhre. Du får to sjanser og brenner begge. Verni med et nytt forsøk. Det blir blokkert. Innlegget kommer i feltet til Uranik Seferi. Ja, blir gående litt lenger med ballen. Og så da Rømo Skille som lurer i femmeteren. Og stanger strømmen i ledelsen. Og han gjør det mot gamle lagkamerater. Røm og Skille som forlot. Strømmen som bryter. Uranik Seferi. Nytt skuddforsøk.